Al-Bukhari, 6478, og Muslim, 2988, har rapportert fra Abu Huraira at de hørte ham si at profeten Allah velsigne ham og hans familie og gi ham fred, sa. Noen vil si et ord som Allah vil like, uten å være klar over det, og Allah vil heve ham i grad. På den annen side vil noen si et ord som Allah vil mislike, uten å være klar over det, og han vil bli kastet i helvete. Islam er en komplett livsstil som gir veiledning om ethvert emne. Islam lærer oss hvordan vi skal snakke, og det legges stor vekt på bruken av ordene. Det du sier har verdi og vil bli vurdert. Ifølge hadith har en persons ord stor innvirkning på livet og livet etter dette. Grovt og støtende språk påvirker negativt både personen og samfunnet, og dette kan resultere i straff i livet etter dette. Ofte bruker folk fornærmelser uten å tenke mye på det, og anser det som normalt. Vi bør forstå at dette ikke har noen fordeler og i stedet er en synd. Ved å skrive ord, bringer gode ord godt og dårlige ord bringer synd. Grovt språk og fornærmelser øker bare syndene. Hadith lærer oss at hvert ord vi sier har sin egen vekt, og vi er ansvarlige for ordene vi uttaler. Enten de er gode eller dårlige, er Allahs tilfredshet vår virkelige suksess. Derfor bør vi være svært forsiktige med de ordene vi sier. Vi bør reflektere før vi snakker. Allahs tilfredshet er vår virkelige seier.